Hola amigos! Ja, nå er vi i Guadalupe, og dette er Ayuntamientoen i Guadalupe. Her er et gammelt nedlagt kollektiv, og hvis jeg går ned på hjørnet her nå, så får dere så vidt sett klosteret og katedralen. Det er ikke så mye aktivitet her akkurat nå, for det er jo midt i siesten. Vi har tatt turen her med syklene for å handle litt mat. Det er godt og varmt i Guadalupe i dag også. Temperaturen ligger på rundt 33 grader, og det er jo egentlig helt sinnssykt. Det er så langt ute på høsten som det er nå. Det er vel 3. oktober, er det ikke det da? Det er ganske sprøtt i alle fall. Godt og varmt. Midt på høsten. Ja, i går var vi på en sykkeltur til en by som heter Alia. Eller Alia heter den. Der hadde jeg med en mobiltelefon og skal lage en video ut av de opptakene senere i dag. Og i kveld så har vi også tenkt oss på sykkeltur, og det har vi tenkt oss i morgen også. Vi hadde vel egentlig tenkt å reise tilbake på onsdag på grunn av at temperaturene skulle gå ned, men nå sier de at de skal ikke gjøre det allikevel, så kanskje vi blir der helt til og med helgen. Vi får se. Det er i hvert fall utrolig koselig her i Guadalupe. Det er veldig koselig i Mérida også, men der bor vi jo, så den byen får vi jo opplevd hver eneste dag. Så derfor er det et veldig bra alternativ å være her. Skal vi se om vi kan få skifte over kamera igjen. Det er ikke så lett å se hvor enn du gjør det i sollyset. Nei, jeg får vist ikke til det. Det går, det er bare tatt at det er så mye sollys at jeg ser ikke skjermen. Så da får jeg bare si ha det riktig godt, og vi snakkes igjen en av de aller nærmeste dagene.